Hjertelig velkommen alle sammen til Breidablikk og premiere på årets revy fra Styrvold Ungdomslag. Det veldig moro for oss at det så mange av dere som har lyst til å komme på premiera, og ikke minst på premierefesten. Vi i ungdomslaget og i revygruppa enormt glade for det. Så gi dere selv en applaus for at dere kommer. Det sto i avisa at vi skulle ha et strippeshow. Så jeg tenkte å ta det med en gang. Vi stopper der, tenker jeg. Litt praktiske opplysninger, så har vi gjort det. Rett etter revyen så serverer vi karbonadesmørbrød, og laks og eggerøre kommer etter det. Etter maten så rydder vi salen sånn som vi pleier, og gjør klar dansegulvet. Og så kommer Snipp Snapp og spiller for oss til klokka blir veldig liten. Røyking, det gjør vi ute. Prøv å unngå å gå på do under forestillingen, så forstyrrer du minst mulig for de som sitter rundt deg. Og også, hvis du har veldig mye du skulle ha sagt til Simon din, så det veldig trivelig for oss og for alle andre rundt deg igjen at du venter med det til etterpå. Eller så kan dere gjerne få lov til å gå ut og så gjøre dere ferdig før dere kommer inn igjen. Det veldig mange som står på ekstra for at vi andre skal kunne gå på fest. Vi har en festkomité som har dekka og pynta og ordna her i hele dag. Det ser veldig flott ut, så jeg synes vi skal gi dem en stor applaus. Vi har også noen vakter som skal hjelpe oss med å holde ro og orden og rydde litt etter oss utover kvelden. De skal vi takke, så vi gir de også en kjempestor applaus. Uten de vaktene så blir ikke fest på Breidablikk. I programmet vårt så finner dere en haug med lokale bedrifter som støtter oss økonomisk for at revyen skal bli så bra som mulig. Det vi veldig, veldig glad for det også. Og jeg oppfordrer dere til å bruke de lokale bedriftene som dere ser i programmet, fordi de bedriftene interessert i at det skal skje ting i bygda. Og det vil vi også. Da det viktig at vi holder liv i hverandre alle sammen. Så gi sponsorene våre en kjempestor applaus. Årets revy heter I Love Lardal. Og tittelen sier vel det meste for hva vi mener her oppe. De som med, Lyd og Lys bak i kroken, Frode Larsen og André Lunde. Sminke, suffli, kulisser, kostymer og så videre. Line Røsholt Hansen, Monica Flotten og Jeanette Bøhn Ali. Kveldens musikere, Tor Erik Ries, Rolf Øyvind Heg, Per Arne Strandbakken og undertegnende Lennart Grimholt. Revydoktor Nils Erik Kvamme. Så kommer vi til de dere skal få se i diverse roller etter hvert. Ove Røsholt, Nina Røsholt, Sylvia Gimle, Ole Bjørn Skau, Katrin Elgesem, Øyvind Jonassen, Kristina Røsholt, Kristoffer N. Haug, Thea Morin Melås, Lars Johan Røsholt, Heidi Elisabeth Berg og Gry Adina Andreasen. Men nå, endelig, det vi har ventet på i 12 uendelig lange måneder. Hadde tromvisen vært der nå, så hadde jeg bedt om et tromvirvel. Jeg tror han sitter i bilen og spiller All By Myself.
Dere får innbilde dere at vi har en tromvilvel. Kan få jeg høre igjen? Ja. Jeg ønsker velkommen og sier bare I love Lardal! Liksom, hallo, er det noen fra Øpi her? Der ja, ja, er det for lite tøngde, er det noen andre? Hallo, hallo, der ja. Hei, hei, hei. Ja, ingen som lar Per Mannvik vente. Nei. Så, altså, Per Mannvik. Ja. Du har vært ganske krass i din karakteristikk av politisk og administrativ ledelse i Larvik kommune sin tida. Og hva er snart problemet? Jo, det har seg sånn at den rivinga av gymnasiet. Ja da, Larvik kommunal eiendom. Ja da, for jævlig å rive. Ja da,
Åh, ja da, ja da, ja da, ja da. Ja, men altså... Ja da, løk, ja! Ja, ja, nå har jeg masser av løk, jeg! Ja da, ja da, ja da, jeg skal ta med, jeg! Ja da, ja da, svada, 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 det har jeg sagt hele tiden! Ja, men det er vel mer enn det her du håper, Hjertevel? Ja, det skal være helt sikkert! Svada, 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 ja da, ja da, ja da, ja da. Larvik kommunal eier, nei, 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 og ordfører Kongo. Nei, ja, nei, og ja da, ja da, ja da, svada, svada, svada. Revisjonsrapport. Ja da, ja da, ja da, svada, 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 svada. Og ikke minst Vestfold blomster. Ja da, ja da, ja da, svada, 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 ja da, ja da, ja da, ja da. På toppen av det hele så får vi ikke mat på kommunestyremøtene lenger. Ja da, ja da, ja da. Svada, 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 svada. Jeg har sagt det hele tiden. Dette her er administrativ korrupsjon. Ja da, ja da, ja da. Ja da, ja da, ja da. Ja da, nabo til Vestfold løk, ja. Nei, det kan jeg i hvert fall si deg. Løken min lukter ikke. Velkommen! Ja, hva er det som skjønner? Nei, jeg så ingen her. Nei, men det er bra. Ja, ja, skål da, gutter! Skål, skål, skål! Skål. Skål. Lønningspils. Ja, da har vi både Holmestrand, Stokke og Andebu her. Bia Hoff! Jeg har forsinket igjen! Ja, det er typisk her. Noen kan jo vits, eller? Nei, jeg har hørt du har hatt noen fele noen, så det... Ja... Vet du hvorfor kvinnefolk kan si når hun får en stor nisse? Nei! Hva da? Tenkte man det? Hva vet du egentlig? Svala, svala! Nei! Vet du egentlig hvorfor mannfolk har gitt deg seg? Nei! Nei, det er eneste måten å få frakta speilene fra senga til dass uten å stå og reise! Ja! Men det er bare ikke det vi er, tror jeg. Ja. Skål, skål! Ja, da har vi samlet til 5K-møte. Det er bra. Ja, 5K, ja! 5 karrer! Ja, ja, ja! Hei! Hadde det ikke vært flott, men høylig fra Lardal, eller hva? Nei! Det var en kasseball. Det
Som ansatt i helsedirektoratet vil jeg gjøre dere alle oppmerksom på følgene som kommer av dette såkalte hestkjøttskandalen. Pui! Dere har kanskje alle hørt ordtaket «Hest er best for maten». Dette er i dette tilfellet ikke riktig. Jeg skal nå vise dere tre eksempler på disse følgene. Nummer 1, kom fram. Denne kvinnen her lider av såkalt Findus-Tourette. Det innebærer da grinsning, som er meget generende i sosialt etterpå. Hun sparker også ut av med benene, som dere ser her. Dette er ikke da bra i en allerede amper køkultur. Ja. Da kan de gå. Møkkahest. Nummer 2. Denne herremannen skraper med benet når han blir utålmodig. Ja. Dette skjedde etter en helgetur med kona på IKEA. Ja, ta det med ro nå. Dette kom etter inntak av kjøttbullerne i kafeteria. Ja. Da kan de gå. Takk. Nummer 3, kom inn. Denne mannen etter inntak av lasagne fra Findus har fått en stor trang til å bære og dra på ting. Se her. Kona syntes det var kjempekjekt i starten. Hadde han med på butikken og han bærte inn og ut av bilen. Men hun begynte å synes det var veldig slitsomt når han skulle bære og dra på henne overalt. Takk for deg. Da håper vi i helsedirektoratet at dere tar alle mine advarsler på alvor.
landet. Det er liksom noe som har trafikken og eksostet på revetal. Ja, og så er det jo mulig å få handlet med seg en økologisk lunsj her. Jeg har blitt så inn. Ja. Er det mulig å få bestilt noe mat her, eller? Hei, sant, hei, sant. Skal det være noe til å ete? Vi har en spesialitet som er kortreist økologisk laksbaguett. Kan det være noe? Økologisk kortreist. Ja, vi baker våre egne grove økologiske fiberbagetter. Så har vi kortreist økologisk lågalaks og kortreist kremost. Kortreist kremost her oppe? Hvor får du tak i den fra? Jeg kjøper mitt Philadelphia på Spar. Skal du legge deg? Laksebaguette her. Ja, ja, ja. Litt øyeblikk bare. You have mail. Åh! En order fra webshoppen. Et stykk sporty bambuskorsett størrelse medium. Og det skal skikkes til en Camilla Vestergaard Halle i Larvik. Sitter ikke hun i Larvik Høger? Sitter hun underkleder nå? Måste være formannskapsmøte da. Jeg har skikket med en venstrepinn. Hei, si meg en ting! Skulle ikke hun der lage maten vår? Stopp nå! Nei, faen! Hun begynner vakta, vet du, halvannen time. Dette blir fint. Lar du ha lensmannskontor? Og bålbrenning, sier du? I kroken? Ja. Plager det gjestene da, eller? Nå hører jeg hva du sier for noe. Ja, det må nok være to naboer som driver og sender røyksignaler til hverandre. Det er dårlig til bordetekning der oppe. Ja. Ikke mulig om det eller nei. Nei. Nei da. Nei, men vi skal se. Ja, ja, vi er godt opptatt nå. Men vi skal se hva vi får gjort. Ja. Flott det. Ja. Ha det. Jævla mas. Hva var det ni to skulle ha for? Laksebaguette! Ja, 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 vi tror på litt bare. You got mail. Enda en ordning fra webshoppet. 15 stykk Maxumorra-kostymer. Alle storleker 1-15 år pojke. Maxumorra-kledninger. Alle storleker 1-15 år for flikka. Det var virkelig en stor ordning. Det skal skikkes til Ragnar Sten på Stenson. Og paketet skal merkes beredskapslager. Ja, ja, hvorfor ikke? Stopp igjen! Ikke mulig å få mat her, eller? Nå er vi i gang igjen. Ja, her er det mye en rekke, med halvannen type såntingstid og lunsj. Klarer du alle en slags kontor? Å nei, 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 vi er ikke UB. Nei. Hæ, OP? Ole Petter, ja. Ja, nei. Ja. Gjort. Gjort hva da, sier du? Åja, sånn gjort, ja. Må gå noe greier, ja. Ja, men det er jo... Og gjort på en annen manns jorda, ja. Ja, vel. Ja, men det er jo fryktelig fort gjort, vet du. Nei. Det var ikke moro, nei. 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 Nei, ja, selvfølgelig. Og det var to gjort i stedet for en, ja. Ja, bare ikke så fort gjort, vet du. Det var ikke noe moro det heller, nei. Nei, selvfølgelig. Nei. Nei, men vi er på et oppdrag akkurat nå. Ja. Så, men vi kommer tilbake. Ja, selvfølgelig. Ja. Ok, ha det. Skal begynne din... Burde du joinet Securitas i stedet før? Ja, men det her er jo ikke mulig å få mat. Jeg tror jeg må gjøre noe drastisk her også, deg. Der tenker jeg. Congratulations, you've got mail. Enda en ordre fra den shoppen. Två stykk laksbaguette skikkes til bord 3. Ja, her! Ja, her!
altså. Litt varm mat fra Spar igjen, ja. Ja, jeg får jo det. Du får jo ikke noe mat hjemme lenger. Kjæringen har ikke gjort ingenting. Det orker jeg i hvert fall. Det hjelper jo, eller? Å, godt med litt mat i hvert fall. Jeg orker i hvert fall ikke å lage mat, og ikke særlig annet heller. Og aller minst, du vet, ja, vente på fedda, liksom. Ja, fedda i juleveka, da. Jeg er samme tørka hjemme her, jeg. Jeg er stadig til det svarske. Handler, liksom. Jeg klin nå når jeg kommer hjem. For kjøleskapet er like tomt her. Ja. Faen, er det driver med der oppe? Nå ser jeg så lenge jeg lever her. Sletta med skam på begge sider. Og når vi kommer til 10.000, så skal det være rundt 3,5 igjen. Ok, nå får vi gi på litt, for nå kommer vi opp på bakken. Oi, jeg fikk nesten krampe, jeg. Ja, men nå kan du slappe av, for nå er det nedover. Ja. Det var godt. Det var deilig for å slappe av litt. Det er bra med det, eller? Da blir det litt sånn bleik i trynet, på en måte. Litt sånn blåaktig, nesten. Ja, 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 det går fint. Det er bare litt rester etter blåbærsel på det. Ikke bekymre deg, du. Oi, da. Jeg må tisse. Den er litt kjip. Takk, ikke poppe!
gamle kompis. Hallo, små. Det var lenge siden, altså. Det har ikke jeg sett siden yngletida, ja. Da vi skrev våre første slimspor sammen. Så tynn og skranten du har blitt. Hva som har skjedd med deg, da? Det... Du har ikke sett noen nema-slugde på omkring her, du, eller? Ja, men jeg pleier å få oss her i synen. Altså, hørte jeg det av en kamerat om at det liksom skulle være noe her omkring. Ja, han dab nå. Nema-slug? Du trykker ikke i denne livsfarlige greien der, vel? Det er jo rene gifta. Det er liksom det som er poenget, da. Nei, du ser jo ikke ut. Har du hatt det salt i maten, du, er? Ikke si salt, da! Folk driver med systematisk salting. Setter du dem to ordene sammen, så får du SS! Er ikke tilfelle det, vet du? Nå tuller du fælt. Har du fått veisalt i føleren? Det hadde kanskje vært noe. Det er seriøst, Kalle. Har du sett salta sneglefør som drukner i sitt eget slim? Kols, kaller han det. Kontinuerlig oversalting som leder til sneglesvinn. Ja, fæle greier, altså. Men du, som var så streit, hvordan er det du har havnet sånn på skråplanet? Ja, du vet hvordan det er, ikke sant? Jeg lever herrens glade dager. Jeg blomster og gress så langt dere kan se. Alle setter ut svære bøttermøll. Kan det bare være å krype opp i. Men så... Begynner noe seriøst syke greier å skje! Ene snegler etter den andre forsvinner! Av kamerater forteller om brutale møter med spader, klyper og sakser! Den blir preget av sånn nå, altså! Du har ikke fått sånn der posttraumatiske stresssyndromer? Traumatisk syndrom, som PTS. PTS, PTS, PST! Nei, shit, altså! Den folk er jo overalt! Hva vil du egentlig, da? Du er jo helt paranoid, du! Men ingen er som er ute etter å ta deg. Hvertfall ikke jeg. Nei, kanskje ikke du, men mannen. Han er ute etter å ta av oss, han. The man, liksom. Har du hørt om Sølve Sjurstad? Sølver, skjønner du? Silver. Silverback. Er liksom han som er lederen for all galskapen, da. Ja, det sier jeg deg. Han og den saksa hans har tatt liv av flere generasjoner, mest nærmere. Hva passer det for han, Kalle? Michelle, er du sikker på at dette her er en god idé, ja? Ja, jeg er helt sikker. Femårsperioden med tilskudd er snart over, så må vi finne på noe nytt. Ja, men økologisk sekstelefon, da? Det er viktig å skille seg til andre. Jeg er helt enig. Velkommen til Virgenes økologiske sekstelefon. Tast 1 for Michelle. Tast 2 for fransk Michelle, men det er svindyrt. Tast 3 for Tor Jardar. Tast 4 for engelsk. Åh, oh, det var nummer 1. Det er meg.
Ja, hei, det er Michelle. Du lurer på hva jeg har på meg. En kort, rød, liten neglisjé. Oh, du vil gå rett på sak, ja. Jo, nå stryker jeg på høna mi. Hva tar du på deg selv, sier du? Skiten, lille grisegutt. Og oh, da var du ferdig, ja. Ja, det gikk unna. Ja, den er til deg. Den er greier du. Ja. Du har veldig pene øyne. Du må fortelle hva du har på deg. Jeg har på kjeledress. Nei! Han la på. Michelle, jeg greier ikke det der. Jeg kan ikke finne på noe annet da. Selge økologisk Rogaland på flasker eller noe. Nei. Tenk, vi er førstemann ute med det her. Vi kan tjene masse penger på det. Du må bare slappe av litt. Slappe av, for du trenger ikke være stiv i hele kroppen, vet du. Ha. Det er langt mikrofonen her. Ja, ja, men det går bra. Ja. Tenk på det koselige vi har gjort sammen. Ok, ja. Rødløsnatta var, for eksempel. Ja, for det var reaksjon. Rakt så vidt å lukke igjen døra før og vært... Ja, finn på noe bedre du, da. Hva med en av de... Den gangen hvor vi snakket med sånne kameraene på jakten på kjærligheten, da? Åja, hvem er gangene, da? Ikke så nøye. Bare tenk på det. Ok. Ja, og så kan du prøve på litt stønning. Mer innlevelse. Litt dypere, det sier du hele tiden. Der kommer den selv. Nå er jeg klar. Okay. Hei, det er Tore Jardar. Eller som de som kjenner meg ekstra godt kaller meg, Store Jardar. Nå er jeg helt naken, og jeg er en skikkelig grisegutt. Har du noen spesielle ønsker, eller skal jeg egge deg opp litt, kanskje? Kanskje klaske deg litt på baconet? Åh, så du vil være med meg på telttur? Åh, jeg elsker høsten. Du liker bedre våren, sier du? Da må jeg si det litt lyrisk. Det er bedre med min i din enn vår i lufta. Du liker meg. Hva sa du? Ja, du liker meg bedre høsten allikevel, ja. Tenk på det. Hva skal vi gjøre for noe på et teltrum vår, da? Hva sier du? Kose i lyngen? Nei, det ble alt for farlig. For å si det på teltspråket, får jeg riktig fortelt, er det fort gjort å få sopp i duken? Jeg kan ikke mer! Du må jo komme tilbake! Herregud. Det var en voldsom stønning, da. Er det noe gærlig, eller? Ja, det tar jo aldri slutt. Det er søknader og klager om hverandre. Jeg rekker nesten ikke å få satt en kopp kaffe engang, altså. Nei, men det kan vel ikke være så ille, eller? Jo, så ille er det blitt. Du skulle bare sett noen av de sakene jeg har her. Se på denne, for eksempel. Søknad fra Varnes ungdomslag om nissefjerningsmidler.
en svær nisse stående utenfor Bjerkeli, og at den er fryset fast i vinter. Men er det riktig at Larvik kommune skal betale for å få løsnet og fjernet den nå? Ja, og så har vi den her da. Klage på vannkvaliteten etter at de har fått vann fra Steinsvold. Vannet er jo alt for klart. De vil få tilsatt litt dritt og grumst i vannet, sånn at det blir likt holdt mer holdtekjønn, da. Det er jo litt morsomt, da. Ja, det er sikkert litt morsomt for de som ikke må sitte og forholde seg til det. Men jeg må jo sitte her og fatte vedtak, ja. Og det er jo helt umulig. Åh. Nei, jeg får ta og ringe noen. Hei, Halstein. Ja, du, jeg sitter her og jobber noen saker fra Varnes, og så synes jeg at dette ble veldig vanskelig. Så jeg tenkte å ringe litt oppover i systemet, da. Ja, altså i stedet for å ringe Rune så, og vente med vedtaket og ringe flere ganger, så tenkte jeg å ringe rett til toppen med en gang. Hva da? Du er ikke på kontoret? Du er i Varnes, ja. Med Østlandsposten. Ja, hva tror du Rune sier når han leser det da? Det driter du, ja. Ja, du får ringe meg når du er tilbake på kontoret da. Steike, der var det stemninger. Han var på Bjerkeli og utvekslet ideer med Varnes dannede herres selskap. Og der var det høy prosent på de ideene. Her kommer jeg med dagens post fra Værnes! Er det bare å poste det? Åh!
møte i produksjonsselskapet vårt. I inspirerende og vakre omgivelser på Sogn Industrifelt. Jeg har brukt den siste uka på å suge til meg inspirasjon. Tidligere politikere her fra Larvik kommune har holdt kurs i økonomiforståelse. Selvfølgelig var det gratis. Bussjåfører her fra Rogendalen har holdt kurs i avansert navigasjon og transporteffektivisering av skolebarn. Hva er det med dere da? Tror ikke noe på meg? Jo. Dere må ikke tro på det! De har ikke peiling! Nei, jeg har vært på min livsinspirasjonstur i regi av Bli Best. En dannelsesreise i Manchester. Jeg har vært på kurs i HR-ledelse. Ja, men hva er HR-ledelse? Husker jeg ikke det? Husker jeg første gang, da? Jeg blir så gira! Tenk på hvilke muligheter vi har foran oss. Vi er bygd med solid gründermentalitet. Med et pulserende næringsliv. Tenk på det internasjonale miljøet på Bergen i sør. Der ingen snakker samme språk. I kroken er en hotelldrift i Levin, så lenge røyken går etter veien. For at vi skal skape Norges største produksjonsselskap for TV her på Sogn Industrifelt. Når God Morgen Norge må finne en unnskyldning for å filme her, da har vi et stort fortrinn når vi bor midt i gryta. Vi skal være innovative. Vi skal finne på det nye skal vi stupe. Så dere skal vi stupe? Ja. Ja, og jeg gledet meg skikkelig når jeg så at han fra Plumbo skulle være med. Men jeg ble så jævla skuffet når jeg oppdaget at det var vann i bassenget. Ikke sant? Dette er positivt! Vi kan gjøre det bedre! Har du noen forslag? Ja, jeg skal sjekke muligheten for å demme opp så vi får tømt lågen her nede ved brua. Ja! Da blir det ikke stuping! Jeg blir så gira! Skal vi skyte? Ja, kom igjen! Skyt! Skyt ut! Skyt ut til det! Nei, jeg snakker med et program som heter Skal vi skyte? Nei, men det er jo prøvd ut allerede. Piloten til det var skytinner i Kongo, og begge deltakerne her stemte ut etter første program. Ja, ja! Men det er bra initiativ. Ok, har vi noen flere forslag? Kom igjen! Kom igjen! Vi lar fem kjendiser møtes til godt drikke gjennom en hel uke! Ja, men det ligner jo veldig på fire stjerners middag, da. Jeg må nesten få stille favorittspørsmålet mitt. Forskjellen er... Her er det fem, og ikke fire. Og det er ikke middagen som står i sentrum. Med mye godt drikke i glasset! Ja! Med mye kjendiser og mye alkohol kommer vi til å få store overskrifter! Jeg blir så gira! Ok, hva skal programmet hente da? Skal vi supe? Skal vi supe? Fantastisk! Ja! Ok, flere ideer, kom igjen! Jeg har en idé om en lokal versjon av Mesternes Mester. Hvor Norges beste skytter møter Norges beste stripper. Det skal konkurreres i påladans og raskeste ladning. Det vil jo være ganske innlysende, da. Rundt har jo fått andre ladning. En par skyttegonger har vært så vidt alt innenfor døra. Det gjør vi ikke noe. Vi skaper mindre her enn begge to. Ok, har vi noen flere Norgesmester her fra bygda? Stafettlaget fra 79? Nei. Ja, den passer jo bare med eldrebøgene. Eldrebøgen! Der skal du gå! Jeg har stort tro på å relansere og videreutvikle eldrebølgen. Har dere sett det på det? Jeg tror jeg har et forslag som du kommer til å tenne skikkelig på. Jeg blir så gire! Vi lager en saftig reality-serie, blanding av eldrebølgen og Paradise Hotel. Og jeg
har finnet på det perfekte navnet til serien. Kom igjen, gi det da. Kom igjen. Hva hører du da? Skal Viagra? Ja! Viagra finner! Oh, that's so good.
sier jeg ikke liker det vi har begynt oss ut på nå, altså. Å ja? Det er bare utlendinger som jobber her. De kan jo ikke norsk. Nei. Dessuten så virker det nesten som at de forventer seg at vi skal skjønne dem. Men når de forventer seg at... De har forventninger! Ja, det er fett! De forventer seg at vi skal... At de... Det er mulig, dette har funket hele tiden. Skjønner du noe igjen? Ja, de forventer seg at vi skal skjønne dem. Men når vi snakker, så skjønner vi ikke noe. Nei, det er fælt, altså. Jeg har også hørt at de er fæle til å misforstå hva du bestiller her. Å ja? Skrekkhistorier. Øker litt å snakke om det. Du ser jo på gangen at hun er litt norsk. Beina går jo som trommestikker. Tenk hvis jeg følte at jeg kunne hatt det samme tempo i skisporet. Det kommer aldri til å skje. Vi er norske, og vant til å gå fort når det gjelder. På et restaurantbjørn sånn som her, vet du. Nei, det er ikke noe viktig det, vet du. Åh, nå kommer han. Ja, nå får vi prøve å tolke hva du sier for noe. Ja. Hei, hei, Jure Leget. Ser du, vi hadde rett. Ja, vi har mange retter på menyen. Ja. Vil de se? Ja, det kan vi jo. Så der. Hyggelig lyst på lasagne i grunn, ja. Nei, det kan ikke jeg ete. Jeg får så halsplan av hestekjøtt. Glemte at det var farlig, ja. Kreps, da vi. Det er ikke skummelt. Nei, den er sjef. Ja. Jeg bestiller det samme, ja. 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 Hei! Åh! Er vi klar? Ja, jeg tar en kreps og en øl. Krefter og bæsj. Ja, takk. Hva var det hun bestilt noe om? Krefter og bæsj. Kreft og bæsj? Da tar jeg ikke noe! Inget av det enda? Nei. Kan du ta drikke da, kanskje? Ta en faris da. Så ikke noe sånn ramløsa drit. Jeg lurer noe fryktelig på hva jeg får for noe nå. Hvis det er noe i nærheten av det hun sa nå, så blir vi i beste fall daudsjuk. Så der! Smak litt måltid. Det er jo kreps. Øl smakte jækla godt, altså. Hvordan smakte farisen da? Det smaker faris, det. Er ni klar med maten? Nei, ferdig, ja. Vil ni ha noen dessert? Ja, hva er dagens dessert? Det er glass. Glass? Ja. Med hva da? Med sjokoladesås. Et heit glass? Ja. Om ni kan slutte å pule med pennen og konsentrere deg om din bestilling, hadde jeg vært jätteglad. Pule med penn? Det var ikke det jeg gjorde! Jeg hadde den her, jeg, utenfor buksa! Og så slapper vi litt randet av her. Ja, var det du sa det var for noe det glasset igjen? Vi frågar om desserten. Ja, du liksom det er det jeg prøver på, ja. Det er glass med sjokoladesås. Et helt glass. Ja, tror vi må tenke på sjokolade til, altså. Det må være en rar dialekt på hodet her. Skavlan, han snakker ikke sånn selv om han snakker selv. Nei. Men skal ikke ta litt å spise da, før vi tar desserten? Det jeg fikk var jo så godt. Ja, ok da. Hva var det du bestilte igjen? Kreft og bæsj. Kreft og bæsj. Yes, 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 yes. Ja. Ja, jeg tar en kreft og bæsj. Hva? Kreft og bæsj? Sjuke mennesker? Søppel er moro, det! Oi, helvete!
Det er en mus her. Vi skal se. Jeg tror han flyr. Nei! Nei! Den tror jeg kommer for å bli. Det lukter som han har en ting for å markere en vin her. Faen, hvor er jeg nå? Jo, jeg må kalle inn alle mannskapene. Der! Jakta. Ja, ja. Ja, klar til opptak? Ja. Ja. Og action. Ja, da slår jeg på GPS-en her, og så tar jeg vannet, for jeg sendte deg ku med tvillingkalver på Langemyr, og det skal vi gjennom tak i. Ja, kom igjen, Mira! Kom igjen! Nei, men ta av da! Forstømser en ikke sekund! Åh, nå skal vi ta boss! Nei, vi prøver en gang til. Klart opptak! Ja. Action! Ja, da slår jeg på GPS-en her, og så slipper jeg bikkja, så skal hun finne elgen. Ja, kom igjen, Mira! Ja, kom igjen! Nei, men steile faen, helsikas drittbikkjes! Åh! Kutt! Ja, vi prøver en gang til, da. Ja. Nå altså! Action! Ja, da skruer jeg på GPS-en her, og så slipper jeg bikkja, så skal hun finne elgen. Ja, se der, ja! Nei! Nei! Kutt! Ja, nei, jeg tror vi bare får redigere filmen, Henning, så det synes at du kommer tilbake hele tiden. Faen, altså! Fordømte dritt hvis jeg går og låst deg inn i bilen! Da går vi til målscenen. Ja, ok. Action! Da skal jeg gå bort til karrene her og se om ikke de har gjort klar noe kaffe og lunsj til oss. Skal jeg se. Har du sånn der kornakke da, Henning? Åh, steg igjen nå. Ja, riktig. Ja. Ja, det er god kaffe. For oss mannfaren kan komme oss ut litt, dette. Ja. Kutt! Ja, men det er kjempebra, gutter! Men Henning, da tenkte jeg på om du kunne ta den punchline som du har øvd litt på hjemme. Å, ja, det kan jeg. Ja! Klart til opptak? Ja, det er ikke. Klart til opptak? Ja, action! Du kan få meg ut av laderen, men ikke la dølingen ut av meg! Start a minute.
engasjement. For bygda i mitt hjerte, det er laver. Jeg kan gå i skær over vann. Jeg reklamerer over land og strand. For bygda vi setter hjerte. Kanskje skal få la være da, vet du. Ikke det, ja. Ta det seriøst, kjøp meg. Nei, ta. GPS? Nei, yes. Jo, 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 jo. Da vet jeg til hver tid, Oeren. Det er kjekt, altså. Det høres genialt ut. Ja, det er dønn genialt. Ja, ja, Kåre har vel kommet oss vikare da, som skal lære oss å stille ut og greier. Ja, ja, ja. Kåre er jo sykemeldt da, så... Stemmer det. Heldigvis fikk jeg fikse her. Vi får gå og hente fispene. Vi får gjøre det, ja. Kom igjen. Kom da. Ja, ja, så fint. Ja, kom da, kom an, ja, kom da, ja, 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 Hva er så jævlig grint når du flyr? Det er klasse, ja. Kan du stille ut på der? Er det 3/4 kull og alt, eller? Ha, ha, ha. Joho! Oi! Hei! Jeg heter Marielle. Det er jeg som er vikar i dag. Sist, ikke sant? Ja. Så regner jeg at dere har det under kontroll. Så bra. Ok, nå må du ta. Nei, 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 nei. Her, her nå da.
Ja, pass på. Hold den da, nei. Ok, det vi må tenke på dere, det er at dommeren kommer til å se på negler og håret sånn. Så pass på at det er i orden. Og så står det til her da. Litt å jobbe med her, ja. Ja, men det her ser bra ut. Pass på negler. Ja, sånn. Så bra. Kjempefint. Ok. Vet du hva, da skal vi gå over til sånn utstilling. Og da er det viktig at man tenker på å fremheve de gode partiene, skjønner du? Og så skal man skjule de dårlige, for de som har det. Ok? Pass på det. Hva er det du sa for noen partier, sa du? Vi har fått drive-in bedhus, de.
ikke å svette etter lyst. Står vi her så stolte med laderen på vårt bryst.